Kan du skru ned musikken? Musikken! Bra gjort! Dette musikk som fyller dansegulv. Jeg vet hvordan det gjøres. Det en sekvens med bass, resonansrom og bobler. Resonansrom og bass samtidig lett. Det som å lage en pomm med munnen med så mye luft som mulig. Nå til boblene. Husker du hvordan vi laget lyden av reddende vann? Det lyden av hesteskoen, der du former munnen til en O og blåser ut luft uten at tunga berører ganen. Hva gjør vi nå? Danser? Aldri i verden! Spør ham! Hva?